Ja. Jeg skal komme litt ned, for det... Ja, er det... Følelsen er god nå? Det er ikke noen små laks i hvert fall. Men, inn i siden der. Egentlig bare pumpa ferdig. Det er gøy, første turen her, og så sitter han. Oi, oi, oi. Ja, han er fin. 5 pluss. Å, det er veldig, vet du. Ubeskrivelig følelse. Å, helt fantastisk. Tog han veldig langt ut i den? Nei, egentlig så lander forstånd litt. Ja. Men nå er han godt. Nå er han helt der. Nå skal du begynne å stramme han litt opp. Nå begynner han å gå ut på det. Men jeg lurer på om han skulle han ha prøvd å komme seg... Til nedover. Du kan vente litt, men se om du... Da begynner å gi han jevnt press nå hele tiden, at ikke han forsvinner ut. Du kan selvfølgelig gå opp på fjellet og ta han inn der innan. Først må du ha så mye snøre ut nå, at først må du... Om du skal hoppe inn og så sveiv mens du kan. Ja, eller rett her nede, i den lille, her. Men ja, han er nok ikke klar enda. Men du har fått han opp igjen en stykke, så det er jo bra.
kan du egentlig gå til høyre og så ta den inn i den bukta heller. Vi begynner å bli ferdig nå. Tar du av taileren, eller? Han vil ikke helt, han vil ikke. Den var fin den. Steik eller? Ja, den må du ta. Den var flott. Ja, fin. Good.